Kidder.
Hjertelig takk. Roer ned litt grann. Så bare finner litt plekter. Jeg skal ta en også fra den siste skiva. Den er ganske rolig fin, men jeg vil gjerne introdusere noen folk vi har med oss. Vi har jo Airbag, men vi har, hadde jo ikke klart dette her uten våre gode venner, som noen kjenner igjen fra andre band. Og så fra i kveld. Vi starter der borte, har vi med oss Ole på gitar. Og nå skal dere få høre hvert øyeblikk i stress. Så har vi Simon her bak på klaviaturen. Og på bassen her, den eminente Christian. Would you still be here?
Hjertelig takk.